Det är bra, inte den flinke. Now we can do fires whenever we want. Yeah. Men husk en ting, hva sa du, Isabel? Never quit. Never give up. Caroline, see? Du er flinke jenter. You did it all by yourself, og så hjalp det dere litt grann. So I can quite get it easily. Yeah. Men bark også, se her. Og så det brenner fint. Ser du det? Okay. Ja. Yeah. Yeah. Stopp. For deg. Den tar vel vekk fra røyken også.